Hei og god mandag. Nå det mandag, ja. Klokka sånn 11:45. Hadde en veldig rolig morgen i dag. Jeg? Snusken og jeg har bare tatt en veldig rolig morgen. Kanskje jeg kan få lov til å si noe i fred på en måte? Jeg har vært ekstremt redusert i helga, fordi jeg drakk både fredag og lørdag. Så nei, men jeg har fått en pakke i posten nå fra Kaja, og jeg tenkte å åpne opp med dere, for jeg bestiller meg sjelden nye sminkeprodukter. Det gjør jeg faktisk aldri, fordi jeg bruker opp det jeg har først. Men nå var det to ting jeg syklet på en stund, så da tenker jeg at det var på tide. Det nemlig disse to tingene. Det liquid highlighter og That You Look setting spray. Jeg vet ikke hvilken setting spray som best. Jeg vet at de lanserte en ny igjen nå, men jeg bare prøver meg fram. Så den her bestilte jeg Bronzed Beach. Jeg tok bare den fargen Bianca brukte, så det kan hende at den her er alt for mørk, men den er litt mørk, men ikke sånn kjempe egentlig. Nå er jeg veldig bleik i ansiktet. Den her kan man bruke hvis man ikke har på sminke. Man kan blande den inn i foundation, ta den på som en liquid highlight. Altså man kan bruke det her til mye forskjellig da. Den gleder jeg meg til å bruke. Og så var det den That You Look setting sprayen. Bare fordi jeg bruker jo min egen face mist, men jeg har bare veldig lyst til å prøve den her også. Ja, da har jeg i hvert fall kjøpt de to tingene. Og jeg elsker Kaja. Jeg er veldig fornøyd med de tingene jeg har fra Kaja. Fra før jeg har bronzer, highlighter, lip liner, og jeg er veldig fornøyd med det. Og Kaja er også en stor inspirasjon for meg da, med Icon Beauty. Det er også derfor jeg på en måte kjøper ting derfra. Fordi jeg elsker kvinner som bare starter sitt eget og gjør sitt eget. Og i og med at Icon Beauty også er sminke og beauty relatert, så leter jeg også hele tiden etter inspirasjon til å lage nye ting og utvikle nye ting. Sånne type ting da. Så det er derfor vi elsker det. Og nå skal jeg ha et møte om en halvtime. Så jeg tenker at imens, skal jeg bare se på YouTube, se Lea sin første vlogg, og egentlig det. Tenkte å lage enten tomatsuppe, en sånn tomatsuppe jeg så på TikTok, eller blomkålsuppe. Jeg har veldig lyst på det. Og så tenkte jeg ta sol i kveld, kanskje gå en liten tur, altså bare ha en skikkelig sånn meg-dag. Prøve å liksom få tilbake motivasjonen til å komme seg ut huset, for jeg vet det er sjukt mange som også føler på det, men man bare sitter fast hjemme. Man blir så komfortabel med å bare være hjemme, så man legger ikke merke til hvor fint vær det er ute, eller at årstidene skifter, fordi man er så vant til å sitte inne. Jeg skal gå en tur i kveld, på en måte høre på musikk og gå for meg selv, fordi jeg må lære meg å bare gå en avslappende tur uten å stresse og uten å gå fortere enn hesten selv. Som jeg har sagt tidligere, jeg er en stresset liten høyskatt når jeg går tur. Det er bare back on track! Nå skal jeg ha møte om 10 minutter, men i dag så prøver jeg å få til en skikkelig koselig dag for meg selv, som jeg sa. Så Katrin og jeg møtes klokka 5 i kveld, og så går vi en liten tur og så tar vi litt solarium. Beklager! Jeg bare gleder meg til høsten, når man liksom kan ha veninnekveld, eller kompiskveld, eller hva enn liksom. Ha bare venner på besøk, det blir mørkt tidligere, drikker te, ha stearinlys, bestiller eller lager mat, gå turer i liksom strikkagenser og sånt. Det er det jeg savner, for det er ikke noe gøy å gå tur når det er så jævlig varmt. Let the week begin. Jeg er veldig heldig vi har butikker liksom den ene veien og den andre veien. Så jeg har liksom to matbutikker jeg kan gå på, som tar under et minutt å gå til. Det er digg, men min favorittbutikk er Rema 1000. Rema 1000, res!
bacon. It's bacon. Spring roll. Løk. Blomkål. Kremost. Hvit løk. I kaffe. Hel melk. Spicy tuna. Tomato. Pappels. Flaksalt. Vegansk håndkrem. Hatte snacks. Salami. Olives. Ginger. Brød. Pepper. Jeg er ikke noe god på ukeshandling. Jeg kommer til å måtte dra på butikken en gang til denne uka, i hvert fall to. Men det her er middag, to middager i hvert fall. Så vi bare se hva uka bringer. Jeg klarer ikke å planlegge lenger enn det når det gjelder mat. Fikk forresten den nydelige boka til Victoria Skau som hun har skrevet. Så den skal jeg begynne også. Kanskje få lest i dag. Jeg er så stolt av deg, jenta mi. Fy faen. Altså både det å ha gått igjennom disse kjærlighetssorgene og det å skrive bok om det og klare å på en måte dra følelsene opp igjen. Det er tyngre enn folk tror. Nå skal jeg bare flytte av maten min, og så vet ikke hva jeg skal, redigere litt, poste video må jeg i dag. Nå må jeg bare si en jævlig morsom ting. Jeg har slitet med at den ene, altså når man åpner linsa, eller før man åpner linsa, så er det jo noen sånne som lokker linsa, ikke sant? For at man ikke skal få dritt og skit på linsa. Altså jeg slitet med at den ene har hengt sånn her, så jeg må liksom dra den opp fysisk med fingeren hver gang, og sånn har det vært dritlenge, og nå mistet jeg kameraet i bakken, og nå funket det gitt. Noen ganger så skjønner jeg meg ikke på teknologi. Noen ganger så må man bare miste ting i bakken for at det funker. Det er helt sykt. Men nå redigerer jeg, så skal jeg poste video klokka 3, tenker jeg. Jeg sitter og sett masse på en YouTube-kanal som heter Erlend og Steinar, og det er jo de fra Sigurd for Kupurt, og de har jo YouTube-kanal, og nå har de hatt en sånn serie med Einar og stortingsvalget, eller noe. Og fy faen, det er så morsomt. Det er altså den humoren der, midt i blinken, så den anbefaler jeg alle å sjekke ut. Nå har jeg redigert ferdig den videoen jeg satt og redigerte på. Så nå har jeg faktisk 3 videoer som skal ut denne uka her, og det blir skitbra. Jeg satt og tenkte på en ting, og det er sånn, hvorfor er det ingen som snakker om det som skjer etter at man har gått ned i vekt? Både jeg og veninner og folk har jo gått ned i vekt, eller en eller annen gang. Og det er ingen som snakker om hva som skjer etter du har gått ned i vekt, om hvor besatt man blir, og av vekt. Liksom, det var ingen som har fortalt meg at fordi man tror alltid at så lenge man går ned i vekt, så er livet helt fint, men det er jo ikke det. Man blir jo nesten bare mer obsesst med vekt, og hvordan man ser ut, og redd for å gå opp igjen, og jeg bare forstår ikke hvorfor. Det er så sjukt mange videoer på TikTok og alt sånt, og jeg vet jeg selv på en måte har vært med å bidra til det, at man tar før og etter videoer eller bilder av kroppen, eller hvordan man så ut, og liksom fremstiller det bare som en positiv ting. Men hvorfor er det ingen som snakker om på en måte downsiden av å ha gått ned i vekt? Det ble ikke lettere for meg etter at jeg gikk ned i vekt for mange år siden. Jeg tror jeg brydde meg mindre før jeg gjorde det, fordi altså, jeg gikk jo bare ned i vekt av en helt naturlig grunn. Jeg vet det er veldig mange som spør om det hele tiden, om hvordan jeg gjorde ditt og hvordan jeg gjorde det. Og jeg har ikke hatt lyst til å snakke om det, fordi jeg vil ikke bidra til at noen skal på en måte få det synet på kroppen, at man burde veie så mye eller se ut sånn og sånn. Og jeg har ikke, jeg vet at det ikke er galt av meg å snakke om mine ting, men jeg vil fortsatt ikke putte tanker i hodene til andre. Men jeg kan bare si at jeg gjorde ikke det på en måte, det var ikke noe sånn at jeg gikk inn for det. Det skjedde bare fordi i puberteten så skjer det mye forskjellig. Man går opp, man går ned, man kan gå her og der. Ikke bare puberteten, men livet generelt. Og det bare skjedde egentlig, og så forelsket jeg meg i trening. Og det var ikke noe jeg hadde noe fokus på å gjøre. Det plutselig så bare begynte jeg å få kommentarer på at jeg var så tynn, og så skjønte jeg liksom ikke helt hvor du kom fra, fordi jeg så jo samme person i speilet hver dag. Men nok om det, hodet mitt, jeg har jo snakket om det før, at jeg på en måte har hatt et angstrengt forhold til mat, at jeg synes at, og det tror jeg altså, de fleste ungdommer i dagens samfunn har hatt, eller har, eller går igjen, eller kommer til å gå igjennom. Det å på en måte hele tiden, ikke nødvendigvis sammenligne seg selv med andre, men det også, bare alt dette presset og forventningene og alt sånt. Jeg går jo veldig ofte og er kjemperedd for å endre meg. Og det her er veldig fucka å si, men jeg er jo veldig fornøyd med sånn jeg ser ut nå. Jeg har på en måte ikke lyst til å gå tilbake til der jeg var for noen år siden da. På en måte ikke at det var noen negative ting. Jeg har aldri vært tjukk, aldri vært overvektig, ingenting. Men jeg bare liker meg selv mye bedre sånn som jeg ser ut nå da. Og hvor jeg har kommet etter trening og resultater der og bla bla bla. Men jeg synes det er ekstremt skummelt at det er så lite snakket om hvor, altså nå snakker jeg ikke for alle som har gått ned i vekt, for jeg vet ikke om det her er for alle, men altså, jeg vil tro at det er for de aller fleste, at man opplever en sånn obsession med vekta si, og hva man kan spise og ikke, og hele tiden går i frykt om å gå tilbake
der man var før man startet. Og det kan bli så jævlig skummelt for mange da, som kanskje kan utvikle spiseforstyrrelser og slikt. Og jeg bare synes at hvis man skal lage slankeprogrammer, eller ja, det er jo veldig mange programmer på TV som handler om å slanke seg og endre livsstil og sånn og sånn. Og jeg synes det er så viktig da å ta med den delen av at det er ikke fryd å gå, men etter man har gjort det. Fordi nå har jeg folk jeg kjenner og meg selv har på en måte blitt mer opptatt av det etter man gikk ned da. Eller endret livsstilen, eller hva enn man skal si. Jeg synes det er skikkelig skummelt. Jeg ville bare si det at hvorfor er det ingen som snakker om det som skjer etterpå? På en måte, fordi det blir bare fremstilt at åh, jeg har gått ned så mye, se på meg nå, jeg er så glad, jeg er så lykkelig. Og så er det sånn, men er du egentlig det oppi nøtta di? Eller tenker du på noe helt annet hele tiden? Jeg bare synes det er så interessant, sånne psykologiske ting som det der. Anyways, det var det jeg skulle si. Jeg kan ikke sitte her og snakke om det enn jeg vet. Klokka er hvertfall nå 16:30. Jeg skal snart møte Katrin ved Akerselva et eller annet sted. Og så skal vi gå en tur og bare nyte vær og livet. Det er 19 grader ute faktisk. Jeg må bare si en ting til angående den greia jeg snakket om kropp og vektnedgang og sånn. Og det er det at jeg synes at folk skal være ganske klare over det at å kommentere på at folk har gått ned i vekt trenger ikke å være positivt. Jeg synes at folk kan holde kjeft egentlig om hvordan man ser ut uansett hvilke forandringer det er. Det er jo ingen som sier, å fy faen du har lagt på deg. Så hvorfor skal man si, å herregud så tynn og fin du har blitt. Fordi du aner ikke om det har skjedd fordi noen har hatt det bra eller dårlig. For min del, og veninners del på en måte, folk jeg kjenner, som jeg snakket med, så har det bare gjort ting verre. Fordi når folk hele tiden skal kommentere på at du har blitt så tynn og sånt, så tenker man sånn, åh, takk. Jeg tenkte i hvert fall, åh, takk. Og så fikk jeg bare mer motivasjon til å på en måte holde meg der, eller bli tynnere. Tenk deg godt om hva man sier, og uansett da, sånn, altså, folk kan ta det negativt, altså, også. Folk kan ta det negativt at du sier også tynn har blitt, for kanskje man ikke har lyst til å være så tynn, skjønner du? Jeg bare synes at man kan tease til, fordi folk jeg kjenner til og med kommer og så sier det til venninne mine, eller hva som helst, eller meg, eller, og kommer og, åh, du har blitt så tynn, så fin du er, det er sånn, hva faen, altså, tenk litt før du sier det her, da. Jeg skjønner ikke hvor vanskelig det er, bare klapp igjen, snurp igjen. Jeg vet at mange prøver å si det på en fin måte, men jeg forstår ikke hvorfor man skal komplementere, bare hva som helst kommentere på andre sine kropper. Hvorfor kan man ikke heller kommentere hvor fint sminke man har, eller hvor fine klær man har på seg, eller hvor fint klærne sitter på kroppen? Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, golden. Tom, så nå skal jeg prøve å lage TikTok-pasta. Nei, TikTok-tomatsuppe fra Chris Loves Food. Jeg skal starte med å ta olivenolje i en ildfast form, med tomater, løk og hvitløk. Så jeg satt ovnen på 200 grader. Then, golden things. Mountain laurel high fives for miles in spring. Rainbow trout. Så altså det jeg putter opp i er olivenolje, tomater, hvitløk, en klom med hvitløk, en halv løk og en halv kremost med paprika, salt, pepper og paprikapulver. Så skal den her inn i ovnen på 30 minutter på 200 grader. Sånn, så skal den stå der en halvtime, og så etter det skal jeg blende det. Ok, nå er den redo. Nå skal man putte det i en blender. Se på den. Nam! God tirsdag, nå er klokka litt over 1.
Jeg har trent i dag med Hanna. Dusja, fiksa håret, sminka meg og kledde meg. Og nå skal jeg en tur innom Splay for å hente... Så jævlig spennende! Jeg skal hente det nye produktet vi skal lansere. Og så skal jeg møte Katrin. Skal vi sette oss på et bibliotek eller et eller annet og bare jobbe. Og studere, er det vel det hun skal og sånn. Tenkte å vise dere outfitten for i dag. Det er bare denne genseren fra Junkyard, som er veldig høstaktig. Det er 17 grader ute, så jeg bare tar alle sjanser jeg kan ta. Under så er jeg på en, ja, den t-skjorta fra Kava Company, fordi det blir sikkert varmt. Og så har jeg på en svær kordfløyelbukse, som jeg ikke husker helt hvor jeg er fra, men den kjøpte jeg i fjor. Sykt fin. Så tenkte jeg skulle ta på meg. Ja, vi bare tar på New Balance-skoa. Og her er outfitten. Basic, men chill på en måte. Solbrillene er fra Shimi, det er favorittsolbrillene mine. Å fy faen, jeg elsker de. Jeg kan ikke beskrive hvor mye jeg elsker dem. Så nå tenker jeg vi bare går rett ned til National. Ha det, snusken! Skal. Mm. Ja, men da... Det synes jeg. Nå har vi endelig funnet en plass på dette Deich... Nei. Deichmann. Sier man Deichmann? Eller Deichmann? Deichmanns bibliotek, ja. Jakta rundt i 4 timer, holdt jeg på å si. Full panikk. Ja, det var intenst. Den bubble tea gikk nesten rett ned. Så nå skal man prøve å få gjort noe plass med at man har en ordentlig jobb på natten. Hei! Nå har klokka blitt litt mer. Milda og jeg drar på en fotballkamp for å se kompisen vår, Linus. Jeg gir faen i fotball, så det er vel litt for å støtte han, og mest for å komme seg ut. Sorry, not sorry, Linus. Og jeg vet ikke om dere har merket det, men jeg prøver å utfordre meg selv til å filme mer ut og sånt når jeg er offentlig, så det skal jeg prøve på. I morgen skal jeg også på et event. Brått med Hanna. Jeg skal på et event med Elixir, et hudpleiemerke, i morgen. Klokka 12. Det blir spennende. Det blir mitt første event etter korona, tror jeg. Ganske sikker på det. Så det får du jo være med på, of course. Jeg skal jo filme hele livet mitt. Nå håper jeg at Milla kommer snart. Kampen starter tydeligvis ikke før 20.50, og nå er klokka 8, så ja. Men det er litt utenfor der på Kalbakken her nå. Det blir i hvert fall gøy å komme seg litt ut, og så føler jeg at å se på fotball sånn er litt sånn høststemning av en eller annen dag rundt. Nå babler jeg bare. Sånn igjen. Halla! Jeg kjørte noe av meg, skjønner du. Hei. Vi skal på fotballkamp! Yay! Oh my love, you're such a fragile thing, I know. And with the winter comes the ice, the snow. But I'm here to hold. And oh my love, don't worry about the cold just yet. The trees haven't started to shed. Just feel the summer sun. Nå skal vi på event! Yay! Men først... Ok, bloggerne. Ja, hvorfor lager de ikke det i stedet for bloggerne? Ja, vi burde heller ha det. Fader, det her er digg, ass. Ja, taste test. Tofu. Jeg må ha litt tofu da. Og vi respekterer vennene. Det var så jævlig godt. Takk, tofu. Godkjent fra meg. Og for deg. Og for meg. Da er jeg hjemme. Etter eventet så dro Hanna, Nora og jeg på en liten sånn kikkerunde. Fordi når jeg skal kikke så kjøper jeg meg alltid noe. Vi begynner med Sara først, fordi jeg elsker Sara. Jeg kjøpte 2 ting derfra. Det er denne her, sykt fine longsleeven med ull i. Og denne kjøpte jeg da i medium for å ha den litt oversized. Og jeg likte fargene skikkelig godt. Jeg elsker jo grønn og blå. Så den var veldig fin. Den er ull og litt kashmir, tror jeg, i den. Neste var en cropped linskjorte. Jeg har fått en sånn obsession med skjorter.
og cropped linskjorte. Cropped er på en måte, jeg vet ikke, jeg føler det kanskje er litt mer pyntet på noen anledninger, så nå kjøpte jeg den i hvert fall i cropped. Og så var jeg innom Junkyard en tur, og brukte min egen rabattkode, AMALEO20 for 20% rabatt på fullprisvarer. Da kjøpte jeg den her Dickies-buksa som jeg har hatt før, som er 874 eller 8, hallo. Ja, Dickies working, eller work pants i 874, og den her kjøpte jeg i 30, og så lengden 32. Det er fordi at jeg har tenkt å brette ned den sånn at den blir sånn. Jeg har jo hatt de buksene her før, men så ble jeg litt lei av de, og jeg bare brukte dem aldri, så jeg ga de bort til Fretex eller Kirkens Bymisjon eller hva enn. Og nå er det jo populært igjen, så da måtte jeg jo kjøpe meg det. Et par sånne, det er bare, det ser nesten litt ut som dressbukser, men jeg elsker den type buksa. De er veldig sånn, de er litt baggy. Så var jeg jo innom, eller jeg var jo på et event til Elixir, og da fikk jeg jo med meg en liten goodie bag, så jeg kan bare vise kjapt hva jeg fikk der. Jeg har jo mitt eget hudpleiemerke, men jeg synes også det er veldig spennende å teste ut nye ting, og på en måte, altså man lærer jo, jeg er veldig åpen for mer kunnskap og læring og teste ut nye produkter, så jeg kan utvikle Icon Beauty mye bedre, eller mer, eller hva enn, selv om produktene derfra er steingode fra før. Dette er en serie for ung hud. Cleanser. Jeg har hørt veldig mye bra om det merket her, så jeg gleder meg til å teste det ut selv. Acticlear pads, som er en sånn peeling pad som man skal bruke 1-2 ganger i uka. Niaktil 4% Advanced Skin Therapy. Det funker som en fuktighetskrem. Så jeg gleder meg veldig til å teste ut det her. Jeg har hørt kjempemasse bra om dette merket. Og så må vi jo bare snakke om min egen Radiant Cream. Altså, jeg elsker den her. Den er SPF 15 i seg. Basert på ung hud, sånn som resten av C-vitamin-serien min. Den funker også til all hudtype. Og nei, jeg elsker den kremen her. Den er brukt i lang tid, men nå har jeg endelig fått den i riktig forpakning. Jeg elsker den. Og jeg gleder meg til den kommer i butikk. Den kommer vel, jeg vet ikke, når jeg filmer denne videoen, så har den ikke kommet ut enda. Jeg har ikke sluppet nyheten engang. Men den kommer fortløpende i butikk, så den kommer litt sånn her og der. Nå er klokka snart 16:30. Jeg skal lage thumbnail til en video som skal ut i dag, og få ut den. Og så tenker jeg egentlig bare slappe av resten av dagen, egentlig. Da tenker jeg vi egentlig bare reikast når det hender noen ting mer. Sin samar.